Du kan sende Norge til EM-finale mot Russland nå. Ja, så gjør du det! Hunder, vi er her igjen! Vi er her igjen! Frankrike var det beste laget til å hindre oss i kontra. Det var sterk i returdekking. Og så er det jo alltid sånn med Frankrike at de gir seg aldri. Så vi var forberedt mentalt på at det ville bli en kamp helt inn til døra, og det ble det jo. Frankrike er et sånt lag som kanskje ikke har de helt store stjernene når du ser på papiret, men de er et lag som veldig ofte er gode i mesterskap, og jeg har veldig stor respekt for dem. Jeg synes de får det optimale ut av det laget de har. Så jeg hadde på følelsen at det kom til å bli en sånn veldig tett kamp. Så jeg var spent for den kampen og veldig fokusert. Nicolas ser det. Ja da, det er en flott kontring. Jeg tror aldri vi har tapt mot Frankrike i mesterskap, i tellende kamper, men han har jo vært veldig god sammen med laget sitt om de har ligget under i eksempelvis finalen i 2003 da, mot Ungarn, hvor det så veldig svart ut for Frankrike. Så snur de kampen, så blir det verdensmestere. Så de har en veldig steier med den tidligere generasjonen som fortsatt er med på å dra mye av lasset i det laget. I Frankrike synes jeg alltid er et veldig utfordrende lag å spille mot. De er gode uten at man egentlig man synes egentlig ikke at de er sånn et av de aller beste lagene, men det er de alltid. Og de er utrolig vanskelig å spille mot, for de kommer alltid igjen, og de jobber godt som lag. Norge fasser i angrep. Hammerseng og den da mot! Straffe! Og 2 minutters utvisning på Tervel. Det ble veldig sånn omdiskutert en utvisning som ble på Tervel i kontakt med Ragnhild Aamodt i kontringa, og det var ikke vanskelig å se fra den siden. Det så ut som han egentlig var i ferd med å løpe Ragnhild over ende, men når vi ser det på slow motion etterpå, og ser det repetisjon på TV-bildene, så greier jeg å stoppe opp akkurat, sånn at hun berører ikke Ragnhild. Og der ble det straffe og 2 minutter, og det var jo en opplevd streng avgjørelse, den ene der. Og så ser vi jo når vi ser gjennom hele kampen at det vil jo gå noen avgjørelser mot begge lagene. Men det er klart, når det er på kampen av kampen, og den står og vipper, så kjennes det veldig avgjørende ut. Je ne veux pas travailler, non, je ne veux pas déjeuner, je veux seulement oublier, et puis je Hun er jo som de fleste andre keeperne litt gæren i hodet. Så ja, jeg kan følge med på henne. Hun er ganske morsom å følge med på. Hun er jo god selvfølgelig. Hun har spilt mange landskamper for Frankrike. Og litt, hva skal jeg si, ja, veldig fransk. Når Frankrike er i angrep til eksempel, så har hun absolutt sitt eget lille show i andre enden der. Ja, danse litt og synge litt og flørte med publikum. Hun er en morsom figur. Nå spiller jeg sammen med Ika, så nå har jeg lært å kjenne på en litt annen måte enn det jeg gjorde den gangen. Da. Og hun er jo en sånn keeper som ofte er god når det gjelder. Veldig sånn karismatisk, og hun er sånn en som skaper, hva skal jeg si, ja. Hun provoserer litt, og hun kan godt stå liksom og ja, vise nesten ikke fingeren til publikum, men altså, hun er litt annerledes da. Litt sånn typisk keeper egentlig. Det er mange keepere som skiller seg litt ut. Men jeg har i hvert fall hatt inntrykk av at hun har vært en sånn som elsker den der settingen når det er mye på spill og det er mye publikum, og hun liker det da. Så selvfølgelig respekt for henne, men samtidig så har jeg opplevd å ha gode kamper mot hun mange ganger tidligere, sånn at heldigvis da, så var jeg ikke sånn overnervøs for å skulle spille mot deg. Man må faktisk klippe seg litt i armen for å... Altså, det er ikke så mange ganger i livet man går og venter på en sånn finale. Og det... Man gleder seg, og man gruer seg, og man er spent, og man... Altså, man har bare så lyst til å komme i gang og
liksom se hvordan det er, og om vi har dagen vår i dag, om vi kan få det til i dag. Og det var mye forventninger den kvelden før. Jeg oppdaget at jeg hadde 40 feber, så jeg måtte bare krype under dyna. Så det var analyseteamet som jobbet jordklar, og så var jeg klar igjen på morgenen. Og da var alle sammen klar for den finaledagen. Det er ikke alltid at det hjelper. Sånn. Litt vondt i foten sin, Gro Hammerseng. Oi, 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 oi. Tror hun må gå ut og sette seg. Ai, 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 ai. Hva er dette da, hvis vi mister kapteinen etter snaue 7 minutter, hinker ut? Det kjente jeg med det samme, dessverre. Det var jo veldig kritisk for oss, for hun hadde vært så god i mesterskapet, og hun har så mye ansvar hos oss. Men der og da så visste man jo heller ikke at hun ikke kom inn igjen. Altså, vi trodde jo ikke at det var så ille at hun ikke kunne spille mer. Samtidig når du er i den bobla, som man kan kalle det, når du er i mesterskap, så er du villig til å ofre ganske mye. Sånn at fornuften, den hadde jeg liksom skubba litt unna. Dette er et fryktelig bilde. Vi er og har gjort oss så avhengig av kaptein. Det har vi snakket om litt i ettertid, hvordan vi kunne ha løst det litt bedre. Og det kunne vi vel kanskje ha gjort ved at jeg hadde vært enda mer tydelig på å fortelle hvordan jeg hadde det. I den situasjonen så løste jo de det, og jeg det, sånn som vi følte var riktig. Men i ettertid så kan jeg godt se det at jeg burde kanskje ikke ha spilt så mye i de siste 2 kampene. Nei, det er jo selvfølgelig trist, og den skaden hang jo i lenge også. Hva skal jeg si, man unner jo ingen å bli skadet. Man kan jo si heldigvis for laget så skjedde det først i siste kampen. Men det hang jo i lenge etterpå den skaden, så det er verst for Gro. Men hun er tilbake nå. Mange kontre, 3 mot 1, og med kontringsballen til Kari Mette Johansen, som skårer sitt 6. mål. Vi har allerede fått listen over hvem som er på All-Star Team i dette mesterskapet. Hvis dere lurer på hvem som er den beste venstrekanten, så gir vi dere svaret her. Nummer 11 hos Norge, Larviks Kari Mette Johansen. Vel fortjent. Jeg husker egentlig ikke så mye av den finalen, for jeg var ganske sliten faktisk, eller følte det i hvert fall sånn i hodet og sånn, men jeg fikk jo også en god start i den kampen, og når man løper inn mål, så kjenner man nesten ikke at man er sliten når man er ute på det. Så det var vel først etter